Hei, navnet mitt er Karl-Petter Løken, og jeg er generalsekretær i Norges fotballforbund. Jeg er så heldig å lede et forbund hvor de frivillige er utrolig viktige. Uten de frivillige så hadde ikke norsk fotball gått rundt. Så først og fremst så ønsker jeg å takke alle de da, som er med og bidrar på frivillig basis, slik at fotballen i Norge fungerer fra januar og til desember hvert eneste år. Men jeg har også tenkt å benytte anledningen til å fortelle litt om en ildsjel som betydde spesielt mye for meg når jeg vokste opp. Jeg vokste opp i Sarpsborg i Østfold og har elsket fotball helt siden jeg var liten gutt. Og da spilte jeg i en klubb som het Sarpsborg fotballklubb. Og den klubben var så heldig å ha en som ivaretok all klubbhusdrift, alt rundt banene på treningsfeltet til Sarpsborg fotballklubb. Jeg trodde jo mannen jobba der, men så viste det jo selvfølgelig at han til daglig jobba i Borgård. Så det han gjorde for Sarpsborg fotballklubb, det gjorde han på frivillig basis. Og uten han så tror jeg ikke det klubbhuset hadde gått rundt på den måten det gjorde. Eller det vet jeg at det ikke hadde gjort. Han var helt unik og bidro dag ut og dag inn, og bidro til og med sånn at det klubbhuset var et sted å komme til også i helgene for oss som var glad i både fotball og all annen aktivitet og det å sitte og spille kort. Og han bidro til alt du kan drømme om og gjorde sånn at min oppvekst ble veldig trygg og god, og sånn at jeg følte at fotballen var et fantastisk sted å være. Så det var min historie om en ildsjel som har betydd veldig mye for meg i oppveksten. Odd Fredriksen het han.